Og så vil jeg få utbringe en takk, eller en skål kanskje, til Magne Frønsdal for fantastisk bom jeg har fått låne eller kjøpe, eller hva den for noe. Den har funket veldig bra en stund. Ja, men jeg tror ikke de bommene skapt for det føre som her ute. Nei. Det veivforhold, så... Du har rett og slett en bom. Ja.